Rik nummer 1, det har man gjort med det, det Lars. Det betyr at dere nå skal gjøre siste innsats i den ringen for dagen. Og der skal det bygges til åpne hopp Lars. Nå vet ikke jeg hvordan det med folk her, og det veldig mange som er i åpne hopp. Hvis det mange som ikke har møtt, så det enda viktigere at dere følger med en på den tekst i hundre før det deres tur. Så slipper det å bli smid en ting. Thank you.